Hei sann, Bjarte Myhrvold for Learn Handball. Nå skal jeg vise dere en øvelse som kan hjelpe dere til å bli en god strekspiller. Det er en øvelse som er veldig kamplik. Man kommer veldig ofte i denne posisjonen når man skal skyte fra streken. Finn dere gjerne et punkt på veggen som dere skal treffe, og trene i vei. Lykke til!